Jeg heter Gunn, og jeg stiller til valg for liberalistene i Akershus. Jeg er liberalist fordi jeg vil bestemme over meg selv. For eksempel så kunne jeg tenke meg å eie min egen tid. I et friere samfunn så kan jeg jobbe mindre, men sitte igjen med de samme pengene og ha den samme kjøpekraften som jeg har i dag. Den tiden jeg ikke jobber har jeg lyst til å bruke på sønnen min. Jeg har lyst til å reise og oppleve verden. Og jeg har kanskje lyst til å drive mer med veldedighet. For eksempel hjelpe dyr. Jeg brenner for veldig mye, men jeg får ikke gjort så mye med det jeg brenner for, fordi at jeg er opptatt med å jobbe så mye. Og staten tar faktisk 70% av pengene mine, og det synes jeg ikke er greit. Det gjør meg skikkelig forbanna! Flere av dere som kjenner meg provoseres av at jeg ikke har lyst til å betale så mye skatt, fordi dere sier at dere betaler deres skatt med glede. Jeg er en raus person, og jeg deler mer enn gjerne det jeg har, men jeg har lyst til å velge hva jeg finansierer, og det gjør jeg ikke i dag. Jeg er med å finansiere kriger i andre land, en gulldass, kunstprosjekter. Vi er med å finansiere så mye, men vi har ikke oversikt. Og hvis vi alle sammen kunne satt oss ned og se på litt av det vi faktisk betaler for, så kanskje flere hadde følt det som meg, følt at det er feil.